Min gode onkel Kjell, som da var politiker, inntil jeg begynte å bli politiker. Vi overlappet hverandre litt. Han ble også kjent for et annet ord, tak, for han var folkeminnegransker og var veldig glad i ordtak og å bruke ord. Så han sa også en gang, og det var i forbindelse med regjeringsforhandlinger som han ledet, det er von i hangende snøre. Altså, det er håp i et hengende snøre. Når du er ute og fisker, og så biter det ikke, men så lenge snøret henger ute i sjøen, så er det håp om å få et napp. Og slik skal vi kanskje tenke om det vi snakker om i kveld. Humane verdier er grunnlaget for en fredeligere verden. Nå er det sagt veldig mye klokt av mange gode talere, så det blir ikke så lett å komme til slutt. Du skulle ha et slags hovedinnlegg. Men det er jo veldig mange dårlige nyheter om dagen i mediene. Om konflikter og om krig. Og vi blir lett nedslått og tenker at det nytter ikke å gjøre noe for å skape fred. Men da skal vi huske på at det faktisk er færre kriger i verden i dag enn det var bare for 10-15 år tilbake. Antall kriger har gått ned med ca. en tredjedel. Antall drepte i krig gikk også ned med ca. en tredjedel inntil for et par år siden, da det tallet dessverre snudde og begynte å øke igjen, og det først og fremst på grunn av den katastrofale krigen i Syria. Men i noen års perspektiv så er det altså mer fred enn før. Men vi hører jo ikke så mye om når det blir fred. Vi hører om det når det er krig. For det er jo slik at en nyhet, det skal per definisjon være en negativ nyhet. Det perspektivet skal vi ta med oss, det betyr at det nytter. Så det er noe annet som også preger nyhetene, og det er jo den grufulle terroren som vi opplever flere steder i verden. Og det er et relativt nytt fenomen, hvordan en bruker frykt og blind vold, og er villig til å ta sitt eget liv og ta andre uskyldiges liv for et eller annet formål. Og slutter aldri å undre meg over hva er det som gjør at et menneske kan bli fylt med så mye hat at de er villige til dette. Og dette har det vært forsket en del på, en har drøftet det, ingen har noen klare svar på det. Da jeg var utenriksminister, så hadde vi den gangen sammen med avdøde den jødiske filosof og Nobelprisvinner Elie Wiesel en konferanse om det vi kalte hatets anatomi. Og det gikk nettopp til bunnen av dette. Og senere hadde vi sammen en konferanse om ekstremisme og terror. Og Elie Wiesel, og det er interessant, han er jo jøde, eller var jøde, han mente at en hovedgrunn til at folk blir desperate og ekstreme, og enda ty til terror, det er ydmykelse. Hvis et menneske eller en gruppe blir ydmyka, blir de lett desperat og blir forblinda og tyr til blind vold. Vi kan også lære en del av intervjuer som er gjort med unge mennesker som har latt seg rekruttere til slike ekstreme bevegelser som vi opplever i dag, først og fremst IS. Og vi vet at det er jo også norske, både etniske norske og innvandrernorske, som har reist ut i tjeneste for IS, og som er ute i tjeneste for IS den dag i dag. Og de som har lest Åsne Seierstads bok, To søstre, vil ha fått et innblikk i dette, den anbefales. Gjennomgående fenomen hos de unge som lar seg rekruttere av så ekstreme bevegelser,
at de sier at vi har følt oss ekskludert i vårt eget samfunn. Vi har ikke noen tilhørighet. Vi har ikke noen fellesskap. Og da blir en mye lettere et offer for noen som tilbyr et fellesskap. Og det kan skje via nettet, for eksempel. Det gjør jo disse ekstreme bevegelsene. De tilbyr unge mennesker et fellesskap. Kom hit, her får dere noen å være sammen med, og her får vi en felles sak å kjempe for. Og det de ofte tilbys er jo å revansjere det som har vært Vestens, i mange tilfeller, ulykksalige behandling av mennesker i Østen, og også i den muslimske verden. Eksklusjon kan rekruttere ekstremisme og terrorister. Og derfor er det så viktig å ikke bare arbeide for demokrati, men det er så viktig å arbeide for det vi vil kalle et inkluderende demokrati. Og det er akkurat dette vi prøver å gjøre en del på Oslo-senteret, som jeg startet for over 10 år siden, og fortsatt leder. Når vi reiser rundt i verden og forsøker å dele våre erfaringer og gi råd og tips om hvordan en skal bygge opp et demokrati, politiske partier, parlamenter, regjeringer og så videre, så møter vi ofte en misforstått demokratioppfatning, nemlig det vi på engelsk kaller «the winners take it all». Hvis et parti eller et gruppe vinner et valg, så tar vi all makt, og så ekskluderer vi alle andre fra posisjoner og innflytelse. Men det er jo ikke demokrati. Demokrati er jo like mye hvordan du behandler minoriteter og skaper et inkluderende samfunn. Og da snakker vi selvsagt om etniske minoriteter, som ofte er en konfliktdimensjon i mange av de land vi jobber i. Vi snakker om politiske minoriteter, og vi snakker om religiøse minoriteter. Vi er samlet i en moské og i et trossamfunn i kveld. Derfor vil jeg si også noen ord om dette med religionens rolle for forsoning og fred. For noen år siden så var det jo en del som hevda at religion kom til å spille en mindre og mindre rolle i verden i fremtiden. Verden kom til å bli mer sekulær. De tok feil. De tok grundig feil. Og jeg vil si de tok heldigvis feil, som troende mennesker ville si det. Religionen spiller faktisk en større rolle i verden i dag enn den gjorde bare for noen år tilbake. Det eneste måtte være med unntak fra Europa, men vi er jo ofte litt ut av kurs i forhold til hovedstrømningene i verden for øvrig. Derfor er det også mange som gir religion skylda for mange av de konfliktene som pågår. Og det har jeg også merket når jeg selv reiser ute. Men vi skal være veldig forsiktige med å gi religion som sådan skyld for konflikt. Tidligere president Bill Clinton sa på en konferanse jeg var for noen år tilbake følgende i 3 oppsummerende punkt. 1. De fleste konflikter handler om makt, politikk og ressurser. Punkt 2. Religion blir brukt og blir et dekke for politiske forskjeller. Og punkt 3. Derfor må vi fortsette med interreligiøs dialog. Fordi religion blir misbrukt for politiske formål. Og det er ikke vanskelig å finne eksempel på dette. Vi kan tenke på Nord-Irland. Egentlig ikke var en konflikt mellom katolikker og protestanter, slik vi fikk inntrykk av, men det var jo om forhold til London og The Commonwealth, det egentlig dreier seg om. Vi kan tenke på Balkan, hvor mange trodde at det egentlig var en konflikt mellom ortodoxe, kristne og muslimer, men det var ikke det det sto om. Det var grenser og ressurser. I mange afrikanske land det samme, og vi kan tenke på det hellige land. Det er egentlig ikke en konflikt,
mellom de tre monoteistiske religionene som utgjør kjernen i konflikten i det hellige land. Men det er kontroll over land og grenser. Men hvorfor egner religion seg slik for å bli misbrukt så ofte for politiske formål? Det har jeg tenkt en del på, som troende menneske også. Og jeg tror at det er et par viktige grunner til det. For det første, religion betyr så mye for mange av oss. Det rører ved det aller innerste, det mest sentrale i oss som menneske. Og for det andre, hvis noen påkaller Gud for et standpunkt, så påkaller den jo liksom selve sannheten, og da blir standpunktet udiskutabelt. Derfor er det så alvorlig når religion blir misbrukt for politiske formål. Og det var ikke bare Hitlers Gott mit uns som representerte vold i religionens navn. Både i jødisk, i kristen og muslimsk historie finner vi eksempel på det. Vi kan tenke på krigsskildringer i det gamle testamentet, fra korsfarertida eller i mer moderne tid. Selv mener jeg at voldstenkning ikke er en del av de store religionenes egentlige innerste karakter. Men det er åpenbart elementer i religion som blir misbrukt for voldelige formål. Jeg har, som Bill Clinton oppfordret til, deltatt i en del det vi kaller interreligiøse dialoger. Det er interessant. Vi må huske at dialoger er jo noe annet enn forkynnelse. Jeg er også prest, og når jeg har på med prestekjolen og forkynner, ja, så er det fordi at jeg vil at flere skal bli troende kristne. Og det gjør dere også som er muslimer. Men det er ikke dialog. Men begge deler har sin plass. Dialog er heller ikke debatt. Jeg har vært med i tusenvis av politiske debatter, tror jeg, gjennom mine mange år i politikken. Og da er jo liksom poenget å vinne over den andre, da. Man får terningkast i avisen, og hvem vant debatten? Det er jo ikke dialog. Dialog er å sette seg ned og først og fremst høre på hverandre. Kanskje høre mer enn å snakke. Dere kan jo tenke over at Gud skapte oss med to ører, men bare med én munn. Det var kanskje ikke uten grunn. Det er å forstå den annens posisjon, og dermed lettere respektere og kunne leve fredelig sammen. Og vi skal også huske på det at gjennom historien så har det ikke bare vært konflikter mellom religiøse grupperinger. Det er også mange eksempler på samarbeid. Så langt tilbake som til middelalderen så krysset varer og handel og vel så viktig ideer og kunnskap grensene mellom det kristne Vesten og det muslimske Orienten. I Sør-Afrika så sto muslimer og kristne sammen og nedkjempet apartheid. I Sierra Leone så jobbet kristne og muslimske sammen for å skape fred. Og det kunne nevnes mange flere eksempel. Gjennom interreligiøse dialoger som jeg har fått være med på, så har jeg funnet at vi har en del felles verdier. Vi kan godt kalle de humane verdier, som er overskriften for denne fredskonferansen. Men det er også felles verdier mellom de store religionene. Respekten for det hellige er felles. Det er ulikt for oss hva som er hellig. For en muslim vil det først og fremst være den hellige profet og Koranen. For oss kristne er det Jesus, Bibelen, korset. Men vi har respekt for det hellige. For det annet så er rettferdighetstanken felles. Og det er både den vertikale og den horisontale rettferdighet. Vertikal mellom Gud og menneske, og den horisontale oss mennesker imellom. For det tredje er fredstanken felles.
den finner vi uttrykt både i Bibelen og i Koranen, disse to hellige skriftene. Og for det fjerde, menneskeverdstanken er felles. Vi tror at vi alle er skapt av Gud, og derfor har en ukrenkelig verdi. Og også de som ikke har en religiøs tro, kan ha tro på mennesket og dets ukrenkelighet. Dette er humane verdier. Fred, rettferdighet, respekt for det hellige og menneskeverdet. Og disse felles humane verdier skal vi fremme sammen. Derfor er det flott med en slik konferanse som dette, men det er også en rolle for religiøse ledere å ha interreligiøse dialoger hvor de kan gjøre det. Og det er en rolle for eksempel i skolen, som må fremme disse verdiene for alle elever som går i skolen, slik at den får det med seg fra en ung. En viktig del av disse humane verdiene er, som særlig Ed Brown var inne på, religionsfriheten, som har sin egen artikkel i menneskerettighetserklæringen. Og vi vet at i den menighet vi er samlet i kveld, Ahmadiyyene, så er det mange av deres trosfeller rundt i verden som er forfulgt. Og vi har fått grufulle rapporter også de seneste dagene om drap på Ahmadiyya-muslimer. Og dette er et problem som det er alt for lite fokus på. Vi må stå opp mot det. Det må fordømmes i FN og i det internasjonale samfunnet. Og som vi også har hørt, det er også en økende forfølgelse mot kristne i deler av den arabiske verden. Og det som kan gi en ekstra kraft i denne kampen for religionsfriheten, det er hvis kristne slåss for muslimers rettigheter, og muslimer slåss for kristnes rettigheter. Da blir det troverdig. Dette er nemlig en kamp for religionsfrihet og for menneskeverd. Det er statens ansvar å beskytte alles rett til å tro, også deres rett til å ikke tro, og retten til å skifte tro. Så derfor vil vi fra denne konferansen påkalle alle staters politiske ledere til å se sitt ansvar. Takk for det arbeidet dere gjør for denne viktige saken.